Hola amigos, jeg er med på Bar Vicente. Den plassen som har sånne meter med øl. Årsaken er at jeg hadde tatt meg en tur innom der, på den motorsykkelbutikken der, og finne ut alt om leiepriser. Det er jo noen venner i Norge som har lyst til å vite hva det koster å leie motorsykkel her. Og det som var det trist at akkurat i dag var det særlig stengt. Vi får ta en tur i morgen. Jeg er sikkert bare en midlertidig ting. Typisk spansk, om jeg skal si det sånn. Mobilen den står nå på verksted og får skifte tre hjullagere. Trolig å skifte kløtsjen. Det sjekkes først, men jeg tror det. Også en del andre ting, små ting, som må gjøres. Nye lykter, blant annet. Så når det er gjort, så tar vi en tur opp til fjellbyen Guadalupe. Det er meldt mye varme de nærmeste dagene. Så det å komme seg opp til Guadalupe, det tror jeg skal bli ganske greit. Der er det jo vanligvis en god del kjøligere enn her. Jeg må bare få vise det tårnet der en gang til. Jeg synes de der tårnene der de er så kjekke. Og det er altså her på Vicente og Felix. De serverer det. Nei, har det riktig bra. Og så får vi se om vi snart kommer oss til Guadalupe. Straks mobilen er klar, så skal vi gjøre det.